Se oss der, Setnes her. Dalé med en gang på plass. Kan utfordre, og det gjør han mot Gamboa. Og skyter, og det scoring! Og det scoring i det syvende minutt! Det Bengt Setnes som gjør forarbeidet. Og så kommer unggutten Jan-Erik Dalé og setter den kontant over hodet på Lasse Stav. Og det står 1-0 i det syvende minutt på Vikingstadion. Her ser vi